Hei alle sammen. Jeg vil stille alle mennesker her ute nå et spørsmål. Enten du tror, enten du er kristen, eller om du er jøde da, eller muslim, så må vi alle være enige om en ting. At det alterrommet i FN, som er formet som et rom, er formet som en trekant, en trapezoid struktur, og så står en svær firkantet kloss i midten. Folk klør seg jo i huet og skjønner ikke hva den klossen betyr. Den betyr, folkens, fra gammelt da, fra hedensk tid, det er et symbol på hedendom da, med andre ord. Og du ser at det er også der, vet du, som grekeren og sånn, putter alt i sine statuer, vet du, av sine guder da, oppå en firkantet kloss. Ja. Så når dere da ser det, i alterrommet til Forente Nasjoner, og så ser dere dette her, i Mekka, så må dere jo stille dere selv et par spørsmål. Jeg synes i hvert fall det er på sin plass å gjøre. For det vi kan gjøre sånn, og vi kan gjøre sånn, vi kan gjøre sånn, og vi kan gjøre sånn, og vi kan skjønne at ideen er den samme. Når vi da også vet at for eksempel dette befinner seg på toppen, altså på Nordpolen, til Saturn. Hva får du plass til der? Du får plass til en firkantet kloss. Hvis du tegner en firkantet kloss, som du ser på oppen til fra og ned, med et hjørne her oppe, ikke sant? Og så går en strek ned sånn, og en strek ned sånn, og en sånn, og en sånn, og, ikke sant? Så er det en firkantet kloss. Punktum. Ja. Samme med det. Og du kan til og med se det inni den såkalte Davids stjerne. Inni den stjerna så danner det seg det samme som er på planeten Saturns nordpol. En konstant heksagonstorm. Ja, ok. Når vi da, skal vi se her da, går inn og finner ut hva Bibelen sier om disse tingene, så er jo jeg liksom litt sånn forundret da, for å si det mildt, over at ikke flere synes dette her er mer fascinerende, når vi da kan gå inn på apostlenes gjerninger, og så kan vi gå inn på kapittel 19, og vi kan gå inn på vers 24 cirka, og utover, så vil vi finne ut det der, at Paul da, og gjengen hans, apostlene, når de kom til en by som het Efesus, så var det masse, altså det var en mann der som het Demetrius, en sølvsmed, som lagde sølvaltre til en gudinne som het Diana. Diana, ja det var feil, jeg blommet litt, det er Artemis, som betyr det komplette lys, og er lånt fra tyrkerne da, det vil si gnostikerne og sånn, ikke sant? Kanskje ikke, ja, jo altså det var en videreførsel da, av disse, i Babylon så var det Ishtar, Semiramis, i Egypt så var det Isis, sånne type ting. Så det er en videreførsel av den samme gamle bløffen da, og hun, Artemis, er søstra til Apollo. Det er veldig sentralt, for det, disse her da, de lagde alltid, de ble jo da redd for at ved at Paul ba folket da om å tro på en gud som ikke trengte noen idoler for å tilbes, ikke sant, så ble de ble sinnet, de ville ikke ha noe av det, for de var redde for at businessen dem skulle bli ødelagt, så de prøvde å jage dem vekk, og fengsle dem, og alt mulig rart, ikke sant? Og så står det her litt mer om hva de tilba, fordi
De ropte ut i 35 her. Når da, etter dette bråk hadde oppstått, så han er bys, ja, en slags håndhever da, i byen der, av orden kanskje, hadde roet folket, og så sa han, dere menn av Efesus, vet dere ikke? Eller altså, hvem mann er det som ikke vet at byen av Efeseren er tilbedre av den store gudinnen Diana, som, og av bildet som falt fra Jupiter? Og det bildet der, som falt fra Jupiter, det er noe som faller fra Zeus, står, eller det vil si himmelen. Da. Zeus er jo også Satan, ikke sant? Velkjent. Jupiter er forbindet med Zeus, og Zeus igjen er forbindet med Saturn. Hva er det vi har her? Disse tingene. Enten det er den der i den klossen i FNs alterom, eller om det er den klossen i Mekka, så er alt har om tilbedelse av himmelske legemer. Jødene har Saturn. Islam, Mekka da, har månen, og Rom driver av med sin soltilbedning. Hva er sola på sånn? Det er Apollo, ikke sant? Og hvis vi søker da, det de kalte det før i Bibelen, så er det Apollyon. Og det kommer opp en gang, og det er i definisjon engelen av den båndløse abyssen. Ødeleggeren, båndløs abyssen, det er helvete det, folkens. Og han er, det er Satan, Apollyon, Apollo, ikke sant? Så Apollo, når du snakker om Apollo i Bibelen, så er det Satan, folkens. Og dermed så har vi connection da, på at alle de tre store abrahamitiske religionene, for å si det sånn, driver av. Og Satan da, forbereder sin treenighet i alle dem, enten ved en kombinasjon av dem, eller på en eller annen måte da, for det, husk på det, at de, ja, du kan gå tilbake på bildene her da, driver av med denne monstrumet sitt, vet du, i Rom, hvor de har denne halvmånen, vet du, som de putter denne kjeksen i, som liksom er Jesu legeme, som, men det er ikke det. Det er ikke Jesu legeme, det er bare en rund kjeks som liksom er Jesu legeme. Men det er ikke Jesu legeme. Det er representasjon av ei sol. Akkurat som vi finner i de gamle tingene vi finner i bakken, vet du. En halvmåne med sol. Skal vi se da om vi kan finne det der monsteret med dem, hvor de putter den kjeksen inn i. Og du ser her, dette er en egyptisk versjon. Ikke sant? Og den til venstre der, det er vel den, hvis ikke etter feil, så er det den der, enten den babylonske eller den assyrianske. Så dette har fulgt oss hele veien, folkens. Skal vi se. Ja, og så har vi de islamske flaggene da. Hva er det vi finner der da? En halvmåne og en stjerne. Hva er en stjerne? Det er en sol, det, folkens. Ja, så jeg vet ikke, finner jeg disse bildene her nå? Jo, der har du det monstrumet. Og hva er det inni der? Det er en halvmåne som den fester en rund kjeks i. Og så har de satt et kors på toppen. Det er bare, vet du. For det motto til disse folka er å gjemme alt. Foran trynet på alle, så alle kan se, men ikke forstå. Og så putter de det korset der, sånn at vi superur, vet du, av massene. Vi skal ikke forstå hva det er, ikke sant, den virkelig gjør. Vel, jeg vet hva dere gjør, jeg, Rom. Og jeg vet at den halvmånen som dere fester denne Jesu legeme i, det er deres form for å spotte, håne og blasfeme Kristus. Og det er derfor også paven går med det brukne kors, et kors som er bøyd. Det er, lest den sataniske bibelen, så står det at det er en representasjon, det er en måte de mokker, altså håner og spotter Jesus Kristus, bare sånn at dere er klar over det. Der har du det igjen, vet du, nok et monstrum. Hva finner vi i midten? En måne,
Og så plasserer du den kjeksen inn der, og så ser du rundt alt, så er det solstråler ut liksom. Og hva er på toppen der, folkens? Hva er det? En trekant, gitt? Det er det der forbannede øyet igjen, det vet du. The all-seeing eye, som kommer tilbake igjen til Egypt. Ja, ok. Nok om det, folkens. Det var nok om det. Her har du det. All-seeing eye. Det er det samme, folkens, og det er det samme opp gjennom all tid, og det er bare til å anerkjenne det for det det er. Frihetsgudinnen er en sånn mix mellom Apollo, som har ansiktet til Apollo, og kvinnekropp da, altså kroppen til Isis, eller Semiramis, eller Diana, eller Artemis, eller, ja, dere skjønner. Her i nord, da, i nordens mytologi, så var det jo Odin, Frigg, som fikk Balder. Ja. Ok. Dette er ikke bra, folkens. Og den eneste måten vi kan unngå dette her på, vet du, er ved at vi vet hva som foregår. Vi vet at denne beistet som rir, altså denne kvinnen som rir på dette beistet, at det er Rom, og at det er ikke Europa, det er mer heller denne hora her, vet du, ja, som sprer usunn lærdom, som alle tror er olja til Mekka. Nei, det er ikke det, men det er mulig at Rom er morra til Mekka eller til islam. Ja, ok, det var nok fra meg. Jeg går alltid langt over min tid. Ble bare 12 minutter nå, det er akseptabelt. Det er det disse klossene er, folkens. Disse firkantede klossene er et symbol på hedendom. Noe vi vet at jødene, for eksempel, falt vekk fra Gud om igjen, om igjen, om igjen, om igjen, om igjen, om igjen. Det er derfor de ble lagt under straff. Og så har vi disse gnostiske vridningene. Alt dette greiene her, og jeg har studert det i 10 år, så jeg vet det veldig godt, og jeg kjenner også Koranen, for jeg har studert den i samme tidsrom, veldig, veldig nøye. Så, islam er beseiret, folkens. Dere må bare få ut budskapet om hva det er våre såkalte kjøpte og betalte eliter i gåsøgne, ja, driver av med, og anerkjenne det for det det er. Ok. Det var Kenneth Martinsen. Ta vare på hverandre, folkens, så prates vi neste gang. 13 minutter, det får dere leve av med. Ha det igjen.